Hvis du skal kjøpe ørepropper i dag, så holder det ikke at de er trådløse. De må være helt trådløse. Fordelene med helt trådløse ørepropper er jo selvfølgelig at du slipper å ha en kabel noe som helst sted. Ingen kabel som gnisser inn til klærne. Og ikke noe kabelkluss når du tar øreproppene ut av lomma og skal føre dem inn i øret. Denne gangen så har vi valgt å legge oss i premiumsegmentet når det gjelder pris og kvalitet. Der mener vi at kompromisset mellom lydkvalitet og byggekvalitet og ikke minst batteritid er det beste. Og da snakker vi priser rundt 2000 kroner. Noen koster så mye som 3000, andre koster liksom 1700-1800. Men vi har også tatt med en modell i den testen her som bare koster 900 kroner. Og de er fra Supra, og de heter Nero XT. Disse har en fin passform. De har en god rekkevidde på 25 meter, trådløst fra mobilen. Og det er ute i friluft. Låter bra. Veldig fyldig bass. Noen vil kanskje synes den er i overkant. Jeg synes den bare er tøff, spesielt siden de følger opp i overtonene oppover og låter engasjerende og fint på musikk. Alt i alt et røverkjøp, spør du meg, til 900 kroner. Ikke minst fordi at i tillegg til at du får 5 timer batteritid i selve proppene, så får du ytterligere 75 timer i ladeetuiet. Det absolutt premiumsegmentet så kommer du jo ikke unna Bang & Olufsen, som har sin modell som heter Beoplay E8. Nå heter den også 2.0, altså versjon 2.0. Lyden av Beoplay E8 2.0 er veldig god. Helt klart i den øvre prisklassen, også når det gjelder lydkvalitet. Det de derimot ikke scorer veldig høyt på, er trådløs rekkevidde, som vi målte til bare 10 meter vekk fra mobilen ute i friluft. Det er dårligst i testen, og det er dårligst det jeg har testet så langt. Og i tillegg så har de en liten tidsforsinkelse som gjør at hvis du ser på film på mobilen, så vil lyden ligge litt etter leppebevegelsen hele veien. Så derfor så anbefaler jeg disse med et forbehold. Så skal vi videre til Audio-Technica. De heter så mye som ATH-CKR7TW. Og de låter ganske bra. Forholdsvis stabil tilkobling. Det er ikke, ja, de er litt klumpete, synes jeg. Stikker liksom ut fra ørene. De veier litt ned når det går, så de kan... det er ikke de aller, aller mest bekvemme å ha på, men jeg synes ikke det er noe gærent til det heller, så jeg ville ikke latt det være en dealbreaker hvis jeg elsket de på alle andre områder. Det som derimot er en avtalebryter når det gjelder Audio-Technica, det er en tidsforsinkelse som er så høy som et helt sekund. Det betyr at alle filmer du kommer til å se på, kommer til å se som dubba kinesiske filmer, for det er ingenting som stemmer med bildet. Det samme når du spiller spill. De er helt ubrukelige til noe annet enn å lytte til ren musikk, og det synes ikke jeg er bra nok i dag. Så jeg vil ikke anbefale disse. Jeg sier nei takk. Vi skal videre til skotske RHA og deres ørepropper som heter True Connect. Med mikrofon som stikker ut her så er det ikke tvil om hvem de har latt seg inspirere av. En amerikansk produsent som var kjent for å lage hvite iPods for mange år siden. Disse låter bra. Fyldig varm lyd. De har en god stabil tilkobling. Bra batteritid. Og en helt godkjent trådløs rekkevidde på ca. 25 meter. Så disse her er... jeg har ikke noe problem med å anbefale de her. Så skal vi videre til de som... så langt har vært våre favoritter.
Sony WF-1000XM3, de har innebygd støydemping, altså støykansellering, og de har den lengste trådløse rekkevidden vi vet om. Jeg skrittet dem opp til 55 meter ute i friluft, så det er det lengste jeg har vært borte i når det gjelder helt trådløse ørepropper. Også disse, på samme måte som Audio-Teknika, så sitter de litt grann tungt I øret og veier litt ned når du går. Ikke noe krise I det hele tatt. God samtalelyd, veldig god lyd på musikk, og som sagt, lang rekkevidde. De har noen dropouts her og der I lyden, så de kan oppfattes som litt smått sånn knittrette til tider. Det ikke mye, men man tenker over det når det skjer. Det skjer litt for ofte, etter min mening, spesielt med tanke på at det en del andre modeller som ikke gjør det I det hele tatt. Og det vel egentlig eneste grunn til at disse her nå vippet ned fra pallplasseringen. Så, men fortsatt en anbefalt øreplugg som du nok blir godt fornøyd med. Og så videre til Apple AirPods Pro, den helt nye øreproppen fra Apple, som nå endelig har fått sånne myke silikonputer som sitter skikkelig I ørene, I motsetning til den som bare heter AirPods, som I hardplast hele veien. Den største fordelen jo du får mye bedre bassgjengivelse med en gang du får tettet det ordentlig. Og for at du ikke skal få sånn vakuumfølelse som gjør at du føler som du under vann til enhver tid, så har Apple utstyrt de her med ventilasjonshull I silikonputene. Så de veldig behagelige å ha på seg. Den mikrofonen som stikker ut her, den har nå blitt vesentlig kortere enn det den var før. Det mer strømlinjeformet utseende på de her, så jeg liker det bedre. De koster jo vesentlig mer enn den andre modellen, men hvis jeg skulle brukt pengene på Apple-ørepropper, så ville jeg kjøpt de her. De har en helt superb trådløs rekkevidde på 50 meter, som jeg selv har skrittet opp. Ikke en dropout noen gang I løpet av hele testingen. De fungerer utmerket. De har innebygd støydemping, akkurat som Sonyene. De kobles til din iPhone ved å bare føre dem inn til telefonen. Det Android-brukere vil jo ikke synes det noe spennende, for det de vant til fra før med NFC. For Apple-brukere så det litt nytt. Du kan også gjøre det med de forrige AirPodsene, så det er ikke sånn kjempenytt, men det I hvert fall en detalj som grei å nevne. En annen ting med de her at de har null lydforsinkelse. Du kobler dem til iPod'en din, så kan du se film, du kan spille spill, og lyden kommer akkurat samtidig som bildet hele tiden. Det kjempebra, og klart best I testen. Lyden veldig fin, den låter åpent, detaljert, naturlig bass. Det som plager meg litt med lyden her at mellomtonen kan låte litt hardt. Spesielt lysere stemmer får litt sånn det en liten spiss her ved 2 kHz for de som teknisk innvidde som gjør at jeg synes ikke de helt der oppe og skal ta pallplasseringen. Det det nemlig noen andre som skal, nemlig Beats. Power Beats Pro heter de her, og Beats jo også eid av Apple, så dette her lukter jo Apple lang vei disse her også. Nøyaktig samme tilkobling som AirPods Pro, samme trådløse rekkevidde, heller ikke disse har en eneste dropout I lyden. De festes med en sånn ring rundt øret, som gjør at de virkelig sitter, de faller aldri ut, og du får heller ikke gnisselyder inn I øret, for de sitter så bra da. Lyden veldig, veldig god, mer balansert enn med Apple AirPods Pro, som gjør at jeg liker de veldig godt. Samme tilkobling som Apple-proppene, du bare fører dem inn til din iPhone. Hvis du bruker Android, så må du koble til på den gammeldagse måten, hvor du finner øreproppene I din Bluetooth-liste og sånne ting, men det ikke noe problem. Jeg vil tro at mange flere Android-brukere kommer til å velge disse framfor AirPods Pro, nettopp fordi det ikke står Apple på de, men også fordi at de låter bedre. De har ikke aktiv støydemping, så det får du ikke her. Derimot så de både regntette og svettebestandige og utmerket å trene med. Så den saken har de naila, og det rett og slett så
mange ting med de her som bra, at hvis jeg skulle bruke mine egne penger på et par helt trådløse ørepropper, så ville jeg valgt PowerBeats Pro. Hele testen av de trådløse øreproppene kan du lese på vår hjemmeside.